Budsjettdebatten er jo liksom syretesten på å se om det er sammenheng mellom det partiene foreslår i langtidsplanen og i sine alternative statsbudsjett. Og hvis man tar et lite dypdykk i Senterpartiets statsbudsjett, så ser man jo med en gang fraværet av langtrekkende luftvern, som partiet forsøkte å gjøre til et paradenummer i behandlingen av langtidsplanen. Men president, på sett og vis er det forståelig, for det koster 20 milliarder kroner, og selv Senterpartiet har vel kanskje problemer med å hoste opp 20 milliarder kroner opp av hatten der og da. I langtidsplanen så foreslo jo Senterpartiet også en ny brigade i Sør-Norge. Det skulle jo ikke være den brigaden som forsvarssjefen har anbefalt. Det er jo en motorisert infanteribrigade. Men det er visst nok en annen brigade av en eller annen form. Men nå er det jo slik, president, at en brigade må jo nødvendigvis inneholde et visst antall bataljoner, både manøverbataljoner og støttebataljoner. Hvor er disse bataljonene? Hvor er støttebataljonene? Hvor er personellet? Hvor er den personlige utrustningen? Og president, hvor er pengene? Under enhver omstendighet så er det ikke mulig å etablere en brigade for 200 millioner, og så avsetter man 20 millioner i statsbudsjettet for 2021. Hva skal inngå i denne brigaden? Er det Telemark-bataljon? Så vidt jeg er bekjent, så tilhører Telemark-bataljon Brig N. Altså, hvor er substansen i dette? Hvor er avdelingen? Man får ikke en brigade i Sør-Norge ved å sette et nytt navn på det som eksisterer av landmilitære styrker i Sør-Norge. President, når jeg hørte representanten Navarsete sitt innlegg, så stilte jeg på spørsmålet, har representanten og partiet Senterpartiet en forståelse av det å være alliert? Det å være alliert betyr å stille opp for hverandre. Norge er NATO i nord, og vi har en egen interesse av at de allierte befinner seg i våre nærområder. Og så skal vi huske på det, president, at det allierte nærværet i Nord-Norge, det er ikke bare knyttet, eller i nordområdene, det er ikke bare knyttet til det bilaterale elementet mellom Norge og våre allierte. De allierte har også en egen interesse av å være i nord, for eksempel opprettholde den frie navigasjonsretten som er forankret i havretten. Nei, president, vi har styrket vårt nasjonale forsvar, som Senterpartiet selvfølgelig ikke vil innse, og vi styrker vårt allierte samarbeid. Det er denne kombinasjonen som gjør at vi nå har et bedre forsvar og en sterkere evne til både å kunne avskrekke og forsvare vårt territorium om det skulle bli nødvendig.